Ja, ja, så flink du er da. Ja, så flink. Ja, så flink. Ja, du er så flink jente. Ja, du er så flink jente, du. Ja, du er så flink jente. Ja, så flink. Ja. Ja, så flink jente. Ja, du er så flink. Ja, så flink. Ja, har pappa skutt sin 3. spissbok for deg, du? Ja, ja, ja. Ja, bare ta den. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja. Du. Ja, var det så gøy? Ja, var det så gøy, du? Ja.